God morgen alle sammen, og velkommen til en ny video. Nå har jeg nettopp redigert den nye videoen som ligger ute på kanalen akkurat nå. Og jeg tenkte at jeg skal filme mer nå som jeg har sommerferie. Og dette her er sminkelooken for i dag. Jeg brukte Tati Beauty sin øyekirurgipalett. Veldig sånn enkel, med litt sånn røde toner. Og litt bronzer fra MAC. Og denne leppestiften er fra Kiko Milano. Øyenbryn Anastasia Beverly Hills. Jeg er liksom den lateste personen når det kommer til øynbryn, sånn helt ærlig. Jeg var sånn, fort. Og så, nå skal vi ha middag med familien til kjæresten min, så det blir veldig hyggelig. Jeg skal vise dere antrekket mitt veldig fort. Dette her er antrekket mitt, en lilla kjorte og sorte shorts. Siden det er veldig, veldig varmt ute, litt sånn trenings... ser litt ut som en sånn treningsoutfit, men ja, det er bare på grunn av det er kjempevarmt ute akkurat nå. Så ja. Det var det. Nå driver kjæresten min og pakker gaver fordi det er farsdag, og jeg tenkte faktisk å liksom redigere mindre på videoene mine, sånn at jeg får ut flere videoer, så jeg skal prøve litt på det nå fremover, og så kan dere fortelle meg hva dere syns. Selvfølgelig syns jeg det er litt synd at redigeringen blir mindre, men samtidig så bruker jeg veldig, veldig mye tid på å redigere, altså jeg dobbelt redigerer. Først redigerer jeg på iMovie, og så redigerer jeg på Final Cut Pro, litt sånn unødvendig, men samtidig så likte jeg den prosessen før, men for å prøve å legge ut så mange videoer som mulig, så vil jeg prøve da å redigere mindre, og da legge ut flere videoer. Så får håpe at jeg får det til, og jeg fikk jo det til når jeg hadde Vlogmas, så jeg gleder meg til det. Dette her er den veska jeg bruker aller mest, Michael Kors. Denne her har jeg hatt siden videregående, så jeg har hatt den over 3 år nå, og, eller over 4 år nå, og den bruker jeg nesten hver eneste dag. Passer perfekt til kamera, og til pass, og lommebok, og mobil. Så det er vel aller mest det jeg har. Også denne lipglassen fra Chanel. Så i dag er det søndag, og ja, vi skal bare ha middag. Jeg ble også invitert til Amsterdam med venninnene mine, men siden jeg har middag med familien, så sa jeg nei til det. Også på onsdag så skal jeg ha middag med noen andre venninner, altså Unilever intern-vennene mine. Så det blir jo veldig, veldig hyggelig. Ja. Jeg har faktisk bestemt meg nå for hvilken master jeg skal til, så jeg skal da ta master i media og business, forhåpentligvis. Jeg må selvfølgelig få tilbake den siste karakteren for å vite at jeg har fullført bacheloren. Og så har jeg da kommet inn offisielt på masteren, og jeg kommer til å sende dokumentene til det. Jeg snakker litt om hvorfor jeg valgte akkurat det studiet, er jo også fordi at jeg vil ikke ta toget i 1 time hver dag. Og det er mye lettere fordi det er i byen. Jeg bor i Rotterdam, og Erasmus er i Rotterdam, så det blir veldig, veldig bra. Ja, det har egentlig ikke så veldig mye å si for meg at det er en prestigeskole, men samtidig så er det liksom litt greit å ha. Selvfølgelig, de har liksom utveksling sammen med BI, så om man da tar master eller bachelor på Erasmus, så kan man dra til Norge og gå på BI. Så det uten å betale liksom summen på BI, så det er jo veldig, veldig bra for de som ønsker det. Jeg er jo på en måte allerede på utveksling, så jeg trives veldig godt i Nederland, så jeg kommer ikke til å dra tilbake til Norge for å gå på BI. Nå har jeg også startet en ny serie som heter Den som dreper. Jeg ser den på Viaplay, så ja, dette er ikke sponset eller noe sånn, men jeg tenkte bare å dele med dere hva jeg driver med i det siste. Og jeg ser veldig mye på serier, prøver å slappe av, liksom, det er min metode for å koble av liksom helt, og bare være helt sånn, vet du hva, livet er utenfor, og jeg trenger ikke å tenke på noe mer om det. Så nå er vi på besøk hos faren til kjæresten min, og det er veldig hyggelig. Vi skal sitte ute, og ja, dette her er da den lille hagen hans, eller det er en sånn felles areale. Sånn, og da var jeg hjemme igjen, og nå har vi syklet tilbake 4 kilometer, så det er veldig bra. Og så nå skal jeg gå og se på serie, så jeg tenkte bare å se på Viaplay, se på den nye serien. Nå driver jeg altså og ser på denne her, Den som dreper, Mørket, sesong 1, episode 1, så jeg startet nettopp.
Og jeg har også Netflix. Der ser jeg på Gossip Girl. Når jeg pleier å slappe av. Jeg elsker å se på Gossip Girl. Jeg hadde også tenkt å se på denne her. A Whisker Away. Og så elsker jeg denne filmen her. Den heter The Prestige. Vi har mange flere filmer i Nederland enn de har i Norge. Den er kjempebra. Og Ocean 8 synes jeg også er veldig bra. The Order var grei. Helt ok. The Meg var helt ok. Den er nummer 1 i Nederland akkurat nå. Jeg liker veldig godt at de har gjort sånn her. Sånn 1, 2, 3 liksom, topp serier og filmer som er i landet. Og jeg liker veldig godt å se på Dark. Den var også en veldig bra serie. Det er en tysk serie. Og så, ja, ikke så veldig mye annet av koreanske serier, så liker jeg veldig godt denne her. Boys Over Flowers, Descendants of the Sun, Vindia Grina. Skikkelig bra serie. Jane the Virgin er veldig morsom. Og herregud. Mean Girls, selvfølgelig en klassiker. Snowpiercer, skikkelig, skikkelig bra. Jeg ser på hver episode som kommer ut hver mandag. Ultimate Beastmaster, for de som trenger litt motivasjon for å trene. Kjempe, kjempebra. Liker det. Jeg blir veldig sånn inspirert av seg. Og The Titan Games, altså samme konsept. Ganske lik konsept. Veldig sånn stor, det er sånn konkurranse for trening. Og Inception med Leonardo DiCaprio. Og ja, hvilken andre? Modern Family, morsom. Vikings er ganske grei. Sett alt på HBO. Fool Us, Penn & Teller Fool Us. Er sånn magi. Veldig bra. Og så Merlin. Ah, elsker å se på det. Og annet. Ja, tror det er det. Av de tingene som jeg synes er bra. Avatar er bra. Og Divergent-serien. Now You See Me er veldig bra. Veldig spennende. Now You See Me 1 og 2. Og Ready Player One også. Grei. Fast and Furious-filmene synes jeg er bra. Sånne ting da. Her på min kanal så har vi blant annet at når jeg kom inn på masteren, første masteren, og så snakker jeg litt om jobbsøkinger, litt tips og sminker. Så de klarer sminken min, og internship, liv som student, veldig mye av studentlivet mitt, og ja, har mange forskjellige typer videoer, nyttårskjaftenblogg, her snakker vi om sosialt arbeid med tvillingen min, om studentlivet i Oslo, her henter jeg tvillingen min på flyplassen i Amsterdam, og ja. Jeg har filmet en del for denne kanalen. Tvillingen min bestemmer spørsmålene mine. Litt sånn challenger. Har på fredag i 3 dager. Litt sånn ny studie hver dag for 9 måneder siden. Så de beste tipsene til lappen. Mest sette video på denne kanalen. Og så har jeg en kanal til på engelsk. Det er helt sykt å se tilbake til disse videoene. For det føles ut som lenge siden. Sånn veldig lenge siden. Men det var liksom i løpet av dette året, og ja. Det var litt av mine videoer som man kan se ute på kanalen akkurat nå. Så nå tenkte jeg bare å slappe av her, og bare ligge og slappe av i sengen, redigere denne videoen som dere ser akkurat nå. Den har ikke vært så veldig innholdsrik, men hvis jeg vil liksom prøve å filme flere videoer, så må jeg jo på en måte bare filme og filme mer, og sånn at jeg blir mer vant til det, og liksom, ja. Så i dag så snakket vi liksom blant annet om at jeg skal starte på master, forhåpentligvis, trenger liksom den siste karakteren tilbake igjen. Og så hva andre ting er liksom skjer, nå har jeg sommerferie, så jeg har ikke hatt så veldig mange planer, det er jo ikke lov til å dra til Norge, altså Nederland er på de liksom svartlisten av land som man ikke kan dra til ennå. Akkurat nå er det 21. juni. Veldig hyggelig, så liksom lillesøstra til kjæresten min, hun er 1 år yngre enn meg. Og ja, snakket litt om hvordan det går med henne, hun studerer medisin, så hun tar da, liksom, hun skal
ikke bli lege, men hun har lyst til å liksom jobbe med research om forskning, og så snakket vi liksom litt om skole, og liksom hun har fått en ny kjæreste, så vi snakket om det, og så syklet vi tilbake igjen, 4 kilometer, så 4 kilometer til, og 4 kilometer tilbake igjen. Jeg er veldig fornøyd med Apple Watchen, sånn at jeg kan bli veldig motivert til å trene, altså det faktisk hjelper å kunne tracke og liksom få liksom varsel på klokka når man har for eksempel gått 4 kilometer eller liksom sånne ting. Så det gir meg veldig mye motivasjon. Og ja, jeg prøver i hvert fall å trene liksom 30 minutter hver dag. Det er ikke sikkert jeg får det til, men i hvert fall 30 minutter 2 eller 3 ganger i uken. Hvor lenge varer mastergraden? Så mastergraden er på 2 år. Så da er det 2 år til. Vurderer å ta deltid, men jeg vet ikke, fordi det er ganske vanskelig å få deltid ved siden av studiet. Men jeg får bare være positiv, og forhåpentligvis kommer det en mulighet en eller annen gang i løpet av dette året. Og ellers så må jeg bare prøve å liksom, jeg gruer meg jo litt grann da, fordi liksom dette med nye venner og liksom bli kjent med folk og sånne ting, det er jeg ikke sånn vanligvis veldig redd for, men det er jo alltid litt spennende i starten, og jeg kommer til å selvfølgelig vlogge så mye som mulig av det, eller i hvert fall fortelle dere hvordan det gikk. Jeg synes det er ganske vanskelig å vlogge når jeg er på en måte ikke, når liksom jeg er med andre mennesker, for de er ikke så komfortabel med å være foran kamera og liksom ha kamera for, liksom foran seg og liksom sånne ting, så jeg prøver å gjøre det så minst som mulig når jeg er med andre folk, fordi at jeg vet at det kan være litt sånn, ja, rar stemning rundt det da når jeg tar fram kamera for å liksom filme i 2 sekunder til og med. Jeg tror jeg gruer meg mest til liksom første dagene på masteren, fordi at det er liksom sånn der, å herregud, fordi det kommer til å være noe, det, liksom, noe av det kommer til å være på campus, og så noe av det kommer til å være liksom, ja, liksom online, så jeg håper liksom at det på campus kommer først, sånn at jeg liksom ikke ringer til en random og er sånn, hei, hvem er du, liksom, og så er det litt sånn, ok, kleint, fortell om deg selv, ja, hva er det å si, jeg heter Alissa og er 22, og studerte europeiske studier, og nå skal jeg studere dette, liksom. Ja, jeg blir jo 23 i år, så det er jo ganske sykt. Jeg føler meg gammel, faktisk, men ja. Samtidig ikke på underlivet, så jobbet jeg jo med veldig mange folk som var liksom 10 år, 15 år eldre enn meg. Så det var jo veldig annerledes, fordi da på en måte hang jeg jo bare med de, fordi at det var jo liksom dagen min. Og når jeg snakker med venninne mine, så går jo liksom samtalen over på noe helt annet enn når man er med kollegaer og sånne ting på jobb, da. Så ja, og så bor jeg jo med kjæresten min, så heldigvis så har vi jo hverandre under disse koronatider, og føler meg ikke ensom. Tror at jeg hadde følt meg veldig, veldig ensom hvis jeg hadde vært helt alene i utlandet uten noen som kan være med meg, men det har gått heldigvis veldig bra med alle sammen, at det liksom ingen i min familie eller noen som jeg kjenner har fått korona, så det er jeg veldig, veldig glad for, og jeg håper at det fortsetter sånn, for det er sånn da, heldigvis så tar min familie liksom reglene til etterretning, og det samme gjør vi, altså akkurat nå, altså vi møter jo ikke mange folk, og vi drar ikke og fester, og liksom sånne ting, altså noen ganger så hører vi liksom, og så ser vi liksom, jeg ser på Instagram da, at liksom noen folk drar og fester og sånne ting, og det synes jeg er dumt hvis reglene sier at du ikke er lov til å feste, så ikke dra og fest, liksom, det er jo det som er greia, for det på en måte ødelegger for alle oss andre, og så kan man få bot her, så man kan få bot på 4000, hvis man ikke forholder seg til reglene, og det synes jeg er bra. De har vært litt sånn, ikke sånn kjempestrenge på det akkurat nå, sånn de pleier å gi varsel og sånne ting, og ja. Så det var en liten rant om det. Jeg håper at dere kommer til å like liksom vloggene fremover, og fordi det blir veldig mye ranting. Jeg sitter jo veldig mye hjemme, og jeg føler jo veldig sånn mye motivasjon når jeg kan dele ting med dere, og liksom bare snakke
vanlig om studentlivet, sånn at jeg kan på en måte gi et lite innblikk av hvordan det er å bo i utlandet, og hvordan det er å bo, ja, studere utenfor Norge da. Fordi at det er den type videoer som jeg tror at jeg hadde lyst til å ville se på da, sånn liksom. Jeg liker veldig godt den type videoer som er sånn avslappende, og bare snakke og høre på liksom forskjellige synspunkter, og samtidig så er jeg veldig sånn, vil ikke dele sånn alt for mye, fordi jeg er redd for at ting kan bli brukt mot meg senere, men jeg håper ikke at det skjer, og jeg får ta det når det kommer eventuelt. Så ja, det var en liten rant om det. Tusen hjertelig takk for at du har sett på denne videoen. Hvis du likte den, ikke glem å gi den en tommel opp, og ikke glem å abonnere for å følge med videre. Og så ses vi snart igjen. Ha det!